Leksjon 1. Frokosttimer. Frokost serveres fra 7 til 10:30 i spisesalen vår. Det er en god tidsramme. Det gir alle en sjanse til å spise. Definitivt. Jeg elsker å spise en rolig frokost mens jeg reiser. Jeg også. Det setter en positiv tone for dagen som kommer. Foretrekker du en solid frokost eller noe lettere? Jeg pleier å gå for en blanding av begge, litt protein og litt frukt. Det er et godt valg. Det holder deg energisk til morgenaktiviteter. Nøyaktig. I tillegg liker jeg å prøve lokale frokostretter når jeg reiser. Det er den beste delen. Hver region har sine egne spesialiteter. Leksjon 2. Kunst og håndverk. Hei, har du noen gang prøvd å gjøre noe kunst og håndverk hjemme? Ja, jeg elsker det. Det er en så morsom måte å uttrykke kreativitet på. Det er kjempebra. Hva slags prosjekter liker du? Jeg liker å male og lage håndlagde kort til venner. Håndlagde kort er et så personlig preg. Bruker du spesielle materialer? Ja, jeg liker å bruke forskjellige typer papir og pinn. Det høres så kreativt ut. Har du et favorittprosjekt du har laget? Jeg laget en gang en utklippsbok av reisene mine, og det ble kjempefint. Det høres fantastisk ut. Det er en fantastisk måte å bevare minnet på. Leksjon 3. Merkevaresynlighet. Det er en god idé for merkevaresynlighet. Takk. Hva er budsjettet for denne kampanjen? Vi bør allokere nok til å nå målgruppen vår effektivt. Absolutt. Det er viktig å investere klokt i markedsføring. Synes du vi bør fokusere på annonser i sosiale medier? Ja, sosiale medier er perfekte for å engasjere publikum. Jeg er enig. Det gir mulighet for direkte interaksjon, noe som er verdifullt. I tillegg kan vi enkelt spore suksessen til kampanjene våre. Nøyaktig. Analytics kan veilede oss i å justere strategiene våre. Leksjon 4. Reiseopplevelser. Det er flott å høre. Hvilke områder besøkte du? Jeg besøkte de ikoniske landemerkene som Big Ben og Tower of London. Det er steder du må se. Likte du historien bak dem? Absolutt. Det var fascinerende å lære om historiene deres. Historien bringer virkelig stedene til live, ikke sant? Ja. Å gå rundt på disse stedene føltes som å gå tilbake i tid. Var det andre høydepunkter fra turen din? Jeg elsket å utforske de lokale markedene, de var så levende. Markeder er en fantastisk måte å oppleve lokal kultur på. Leksjon 5. Kostnadseffektivitet. Per person var denne kostnaden langt mindre enn å utstyre 12,5 millioner kjøretøy. Det er imponerende. Det viser hvor effektiv budsjettering kan være. Absolutt.
Å finne kostnadseffektive løsninger er avgjørende for store prosjekter. Ja. Hver dollar spart kan omdirigeres til andre viktige områder. Har du sett på noen spesifikke strategier for å redusere kostnadene? Jeg har. Jeg tror masseinnkjøp og forhandlinger virkelig kan hjelpe. Det er smarte tilnærminger. Alt handler om å maksimere ressursene. Nøyaktig. I tillegg kan samarbeid med leverandører føre til bedre avtaler. Det er sant. Å bygge sterke relasjoner kan være gunstig på lang sikt. Leksjon 6. Iskremmeventyr. Turen til iskremstedet tar omtrent 2 timer, pluss den tiden vi bruker der. Det høres ut som en morsom tur. Har du en favoritt iskremsmak? Jeg elsker chocolate chip cookie dough. Det er en klassiker. Flott valg. Jeg pleier å gå for mintsjokoladebiter selv. Mintsjokoladebiter er forfriskende, spesielt på en varm dag. Nøyaktig. Synes du vi bør dra tidlig for å slå publikum? Ja, det er en god idé. Jo tidligere vi går, jo større sjanse har vi for å nyte det. I tillegg kan vi ta oss god tid og virkelig nyte smakene. Absolutt. Jeg liker å prøve nye smaker hver gang jeg besøker. Leksjon 7. Installasjon av inventar. Det er en god påminnelse om hvor vanskelig det var å installere armaturene. Ja, jeg husker det prosjektet tok så mye tid og krefter. Det gjorde det virkelig. Hva var den mest utfordrende delen for deg? Jeg tror det var det vanskeligste å justere alt perfekt. Jeg er enig. Selv en liten feiljustering kan forårsake så mange problemer. Nøyaktig. Jeg var bekymret for at de ikke ville få det gjort i tide. Men vi klarte det til slutt. Ja, og det endelige resultatet så fantastisk ut. Det var verdt alt det harde arbeidet, absolutt. Leksjon 8. Nettverkstilkoblinger. Ja, vi byttet kort og koblet oss på LinkedIn også. Det er kjempebra. Nettverk er så viktig i disse dager. Jeg er helt enig. Det åpner for så mange muligheter. Har du kontaktet noen av dine nye forbindelser ennå? Jeg har. Jeg sendte noen meldinger for å følge opp. Det er flott. Det er alltid godt å holde samtalen i gang. Ja, jeg tror det hjelper å bygge sterkere relasjoner. Nøyaktig. Dessuten vet du aldri når en forbindelse kan føre til en jobbmulighet. Høyre. Jeg er spent på å se hvor disse nye forbindelsene kan ta oss. Leksjon 9. Michigan-geografi. Michigan ligger helt innenfor USA og utgjør en del av grensen til Canada. Ja, det er interessant hvordan geografien spiller en så viktig rolle. Nøyaktig. De store innsjøene er en stor del av dens identitet. Det er de virkelig. Den naturlige skjønnheten der er fantastisk. Har du besøkt noen av innsjøene?
Ja, jeg har vært i Lake Michigan, og det føltes som et hav. Det er sant. Strendene er også vakre. Absolutt. Jeg elsker hvordan solnedgangen over vannet ser ut. Det er fantastisk. Michigan har så mye å tilby når det gjelder natur. Leksjon 10. Viktige kattepleie. Det er en god idé. Jeg gir også katten min mange skrapestolper. Ja, de trenger dem virkelig for å holde klørne sunne og holde seg aktive. Jeg er enig. Det bidrar også til å forhindre at de riper møblene. Nøyaktig. I tillegg er det morsomt å se dem bruke skrapepostene. De går så inn i det. Det er som deres egen lille treningsøkt. Ja, og det holder dem underholdt, noe som er viktig. Har du forskjellige typer skrapestolper til katten din? Det gjør jeg. Jeg har en høy og en flat, så hun har alternativer. Det er smart. Variasjon kan holde dem interessert i å bruke dem. Leksjon 11. Handle etter tilbud. Jeg vil definitivt utforske begge alternativene og se hvor jeg finner de beste tilbudene. Det høres ut som en smart plan. Det er alltid en god idé å sammenligne priser. Ja, spesielt når det kommer til større kjøp. Nøyaktig. Har du funnet noen gode nettsider for tilbud? Jeg har. Det er noen få som alltid ser ut til å ha gode tilbud. Det er nyttig. Jeg liker også å bruke apper som varsler meg om salg. De er flotte. Det sparer tid og sikrer at du aldri går glipp av en avtale. Ja. Jeg ser alltid etter kuponger før jeg kjøper noe på nettet. Smart trekk. Hver lille bit som er lagret, summerer seg til slutt. Leksjon 12. Pakking for en tur. Snacks? Ja, la oss ta med smørbrød og frukt. Flott idé. De er enkle å pakke og perfekte for en biltur. Nøyaktig. I tillegg vil de holde oss energiske underveis. Og ikke glem solkremen. Vi trenger det garantert. Høyre. Solen kan være intens, spesielt på dagtid. Ja, det lærte jeg på den harde måten på en tidligere tur. Ai. Solbrenthet kan virkelig ødelegge en god tid. Definitivt. Jeg vil at denne turen skal være hyggelig fra start til slutt. Samme her. La oss sørge for at vi er godt forberedt. Leksjon 13. Følgende støtte. Det forklarer hvorfor de har så stor tilhengerskare og støtte. Ja, konsistens og kvalitet betyr virkelig noe for å bygge et fellesskap. Nøyaktig. Folk setter pris på autentisitet og engasjement. Jeg er enig. Det handler om å komme i kontakt med publikum. Har du sett deres siste kampanje? Ja, det er imponerende hvordan de involverer følgerne sine i prosessen. Det er en flott strategi. Det fremmer lojalitet og tillit. Absolutt.
Folk elsker å føle at de er en del av noe større. Ja, og det oppmuntrer dem til å spre ordet. Leksjon 14. Transportvennlighet. Det høres perfekt ut. Er det lett å nå med offentlig transport? Ja, det er veldig tilgjengelig. Det er flere bussruter som går dit. Det er flott. Det gjør planleggingen så mye enklere. Absolutt. Jeg elsker når steder er enkle å komme til. Jeg også. Det sparer tid og gjør opplevelsen morsommere. Ja, og det er også miljøvennlig. Nøyaktig. Har du sjekket rutetidene for bussene? Jeg har. De kjører ofte, noe som er et stort pluss. Det er betryggende. Det betyr at vi ikke trenger å vente lenge. Leksjon 15. Vannsparing. Men gjennom årene har mengden vann virkelig blitt mindre. Ja, jeg elsker å jobbe på Båls Falls fordi jeg liker å se skjønnheten i naturen. Det er et så unikt sted. Fossene er fantastiske. Absolutt. Men det er bekymringsfullt å se vannstanden synke. Ja, bevaring er så viktig for å bevare den skjønnheten. Jeg er enig. Hver lille innsats teller for å beskytte naturressursene våre. Definitivt. Har du vært involvert i noe bevaringsarbeid? Ja, jeg har deltatt på opprydningsarrangementer rundt i området. Det er fantastisk. Det er flott å bidra til fellesskapet. Leksjon 16. Økt suksess. Det er gode nyheter. Hva tror du bidro til økningen? Jeg tror en kombinasjon av faktorer spilte en rolle, inkludert forbedrede markedsføringsstrategier. Absolutt. Effektiv markedsføring kan virkelig øke synligheten. Ja, og jeg tror tilbakemeldinger fra kunder også har vært nøkkelen til å gjøre nødvendige justeringer. Det er et godt poeng. Å lytte til kunder kan føre til bedre produkter eller tjenester. Nøyaktig. I tillegg bidrar det å engasjere seg i samfunnet med å bygge tillit. Sikkert. Å bygge relasjoner med kunder kan føre til lojalitet. Og muntlige anbefalinger kan være utrolig kraftige. Definitivt. Det er utrolig hvordan en fornøyd kunde kan føre til mange flere. Leksjon 17. Future Travel Lessons. Hvis du kunne endre noe på dine fremtidige reiser, hva ville det vært? Jeg tror det lærte meg viktigheten av å planlegge fremover. Det er en verdifull lærdom. Hva mener du med planlegging? Vel, å ha en grov reiserute bidrar til å maksimere opplevelsen. Jeg er enig. Det er lett å gå glipp av viktige attraksjoner uten en plan. Nøyaktig. Men jeg lærte også å sette av litt tid til spontanitet. Det er en flott balanse. Fleksibilitet kan føre til uventede eventyr. Ja.
Noen av mine beste opplevelser kom fra uplanlagte øyeblikk. Det høres ut som du har hatt mange minneverdige turer. Leksjon 18. Omsorg og støtte. Fordi jeg tok veldig godt vare på dem, dro han og ba meg fortsette med det gode arbeidet. Det er fantastisk å høre. Det høres ut som du har gjort et positivt inntrykk. Ja, jeg tror at å vise dedikasjon virkelig lønner seg. Absolutt. Folk legger merke til når det anstrenger deg. Det er givende å se andre anerkjenne det harde arbeidet ditt. Sikkert. Har du fått andre komplimenter i det siste? Ja, jeg fikk ros for min oppmerksomhet på detaljer på et prosjekt. Det er fantastisk. Oppmerksomhet på detaljer er en så viktig ferdighet. Jeg er enig. Det hjelper virkelig med å oppnå kvalitetsresultater. Leksjon 19. Leseeventyr. Det er som å bli transportert til forskjellige land bare ved å lese. Er det ikke fantastisk? Bøker kan ta deg med overalt uten å forlate hjemmet. Absolutt. Jeg elsker hvordan en god historie kan fordype deg i en annen kultur. Ja. Det utvider perspektivet og forståelsen av verden. Har du en favorittbok som gjør dette for deg? Ja, jeg leste nylig et sett i Japan som var vakkert skrevet. Det høres spennende ut. Jeg vil gjerne høre mer om det. Beskrivelsene av naturen og tradisjonene var så levende. Jeg kan tenke meg. En velskrevet bok kan føles som en reise. Leksjon 20. Budsjettering for valg. Så mange valg. Hva er budsjettet ditt for denne turen? Jeg kan bruke opp til $150 per natt for overnatting. Det er rimelig. Har du funnet noen gode alternativer innenfor dette området? Ja, jeg har sett noen fine steder som passer budsjettet mitt. Det er flott. Det er alltid godt å ha valg. Nøyaktig. Jeg liker å ha alternativer for å sammenligne fasiliteter og priser. Har du vurdert noen spesifikke funksjoner du ønsker? Jeg foretrekker steder som tilbyr gratis frokost og wifi. Det er definitivt fine fordeler. De kan spare penger og tid. Leksjon 21. Vurdere perspektiver. Det er viktig å vurdere alle forskjellige perspektiver. Absolutt. Det hjelper oss å forstå ulike synspunkter. Ja. Noen ganger kan vi bli overrasket over det vi lærer. Nøyaktig. Å lytte til andre kan virkelig utvide sinnet ditt. Har du noen gang endret mening etter å ha hørt andres syn? Ja, det har vært tider da jeg innså at jeg ikke hadde vurdert alle vinkler. Det er det fine med åpenhet. Det fører til vekst. Sikkert. Det er viktig i diskusjoner og debatter. Jeg tror det hjelper i personlige forhold også. Leksjon 22. Karrieremuligheter i medisin. Det er andre jobber innen medisin også. Ja,
som å være røntgentekniker eller laboratorietekniker, for eksempel. Disse rollene er viktige. De spiller en viktig rolle i pasientbehandlingen. Absolutt. Hver stilling bidrar til det totale helsevesenet. Har du noen gang vurdert noen av disse veiene? Jeg har. Jeg tror det ville være fascinerende å jobbe i et laboratorium. Det ville det virkelig. Vitenskapen bak diagnostikk er spennende. Ja, og det er givende å vite at det hjelper folk til å bli bedre. Nøyaktig. Det er så mange måter å gjøre en forskjell i helsevesenet. Leksjon 23. Prøv nye aktiviteter. Du kan prøve det i dag. Det burde du. Det er en fin måte å utfordre seg selv på. Absolutt. Å prøve nye ting kan være veldig givende. Ja. Det hjelper deg å vokse, oppdage nye interesser. Har du tenkt på noe spesifikt du vil prøve? Jeg har vurdert en matlagingskurs. Det høres gøy ut. Det høres ut som en fantastisk idé. Matlaging er en så verdifull ferdighet. Det er det. Dessuten ville det vært morsomt å bli kjent med nye mennesker. Definitivt. Klasser kan være en fin måte å få kontakt med andre. Leksjon 24. Budsjettering av overnatting. Det er rimelig priset til $300. Er det greit for deg? Ja, det passer innenfor budsjettet mitt. Hva inkluderer det? Det dekker frokost og wifi, som er flotte fordeler. Det er perfekt. Disse fasilitetene kan utgjøre en stor forskjell. Nøyaktig. I tillegg har det en god beliggenhet, nær hovedattraksjonene. Det høres ut som en vinn-vinn. Jeg er spent på å bli der. Jeg også. Det blir fint å ha alt innen rekkevidde. Ja. Jeg elsker å kunne utforske uten for mye stress. La oss bestille det så snart som mulig. Leksjon 25. Miljøbevissthet. Dette er viktig fordi forskerne tror at for mye karbondioksid i luften kan være årsaken til verdens klimaproblemer. Ja, det er en presserende bekymring som vi alle må ta tak i. Nøyaktig. Å redusere utslipp er avgjørende for vår planets helse. Har du lest noen nyere studier om dette emnet? Jeg har. Det er alarmerende hvor raskt endringene skjer. Ja, å forstå vitenskapen kan hjelpe oss med å ta informerte valg. Absolutt. Hver liten innsats kan bidra til en større effekt. Jeg er enig. Vi bør oppmuntre andre til å være med på arbeidet. Ja. Bevisstgjøring er en sentral del av å gjøre en forskjell. Leksjon 26. Kulturhumor. Mange mennesker fra andre land kommer hit og forstår ikke komedien vår. Det er sant. Humor kan være så kulturelt spesifikk. Nøyaktig. Det som er morsomt for en person, vil kanskje ikke gi gjenklang med en annen. Ja.
Jeg har lagt merke til at noen vitser er sterkt avhengige av kulturelle referanser. Sikkert. Det kan gjøre det utfordrende for nykommere å nyte humoren fullt ut. Jeg tror det er viktig for komikere å være bevisste på sitt publikum. Absolutt. De kan tilpasse materialet sitt for å være mer inkluderende. Det er et godt poeng. Humor har kraften til å bringe mennesker sammen. Nøyaktig. Det er et universelt språk som kan bryte ned barrierer. Leksjon 27. Empatisk undervisning. Hun ga tilbake noe av sine, og siden en gang visste hun hvordan det var å være blind. Det må ha vært en dyp opplevelse for henne. Absolutt. Det endret sannsynligvis hennes syn på undervisning. Jeg kan tenke meg. Å ha gjennomlevd gjør henne mer empatisk. Ja. Hun ble en sympatisk lærer som forsto elevenes utfordringer. Det er inspirerende. Lærere med personlige erfaringer kan påvirke elevene dypt. Nøyaktig. Det hjelper dem å skape et støttende læringsmiljø. Jeg beundrer lærere som strekker seg ekstra for elevene sine. Jeg også. De utgjør virkelig en forskjell i å forme liv. Leksjon 28. Utendørsbutikkhandel. Jeg pleier å gå til en utendørsbutikk i nærheten. De har et bredt utvalg. Det er flott. Hva slags varer tilbyr de? De har alt fra campingutstyr til turutstyr. Perfekt. Jeg ser etter noen nye tursko. De har alltid anerkjente merker, så du finner noe bra. Det er betryggende. Jeg vil ha noe slitesterkt for tøffe stier. Definitivt. Det er viktig å ha kvalitetsutstyr når du er ute i naturen. Jeg er enig. Et par gode støvler kan gjøre en stor forskjell. La oss planlegge en tur til butikken sammen. Leksjon 29. Refleksjon over endringer. Med Iran og med slutten av ekteskapet mitt, møtte jeg min dypeste sorg. Det høres veldig vanskelig ut. Hvordan har du taklet det? Det har ikke vært lett, men jeg finner sakte måter å helbrede på. Jeg kan tenke meg. Det er viktig å gi deg selv tid til å behandle alt. Ja. Å skrive har hjulpet meg til å reflektere over følelsene mine. Det er et flott uttak. Har du funnet det terapeutisk? Absolutt. Det tillater meg å uttrykke følelser jeg ellers kunne flaske opp. Jeg tror det er en sunn måte å nærme seg det på. Har du støtte fra venner eller familie? Ja, jeg er takknemlig for deres støtte i denne utfordrende tiden. Leksjon 30. Målsetting. Jeg setter meg selv små mål og belønner meg selv med godbiter uten mat når jeg oppnår dem. Det er en fantastisk tilnærming. Det holder motivasjonen høy uten at det går på bekostning av helsen din. Nøyaktig. Jeg synes at å feire små gevinster utgjør en stor forskjell. Absolutt. Det er viktig å anerkjenne fremgang, uansett hvor liten. Ja. Hva slags belønninger velger du vanligvis?
Jeg liker å kjøpe meg en ny bok eller nyte en spadag. De høres nydelig ut. Å behandle deg selv er avgjørende for egenomsorg. Definitivt. Det hjelper meg å holde fokus og motivert til å nå mitt neste mål. Jeg kan også bruke den strategien. Det høres effektivt ut. Leksjon 31. Fornybar energi. Det er rent, rikelig og bærekraftig. Jeg er helt enig. Solenergi har så mange fordeler for miljøet. Ja. Det reduserer vår avhengighet av fossilt brensel, som er avgjørende for planeten. Nøyaktig. I tillegg kan det redusere strømregningen for huseiere. Det er et flott insentiv. Har du vurdert å bruke solcellepaneler hjemme? Jeg har. Jeg ser bare på kostnadene og installasjonsalternativene. Det er verdt det i lengden. Mange programmer tilbyr insentiver for installasjon. Det er godt å vite. Jeg vil definitivt gjøre mer forskning. Det er en investering i både miljøet og dine fremtidige besparelser. Leksjon 32. Musikkpreferanser. Det er fascinerende hvordan folk har forskjellig smak i musikk. Noen liker rockemusikk, mens andre foretrekker klassisk. Absolutt. Musikk er et så personlig valg, og det kan vekke forskjellige følelser for alle. Høyre. Jeg elsker hvordan en enkel sang kan bety noe helt annet for hver person. Nøyaktig. Hva er din favorittsjanger? Jeg liker veldig godt jazz. Den har en så unik rytme og følelse. Jazz er fantastisk. Jeg elsker hvordan improvisasjon spiller en stor rolle i det. Ja. Det er som om hver musiker tilfører sin egen smak til forestillingen. Spiller du noen instrumenter? Jeg spiller litt gitar. Hva med deg? Leksjon 33. Konkurranseånd. Å spille konkurransetennis var intenst. 5 år etter at han gikk av med pensjon, reddet en akuttsykehusprosedyre livet hans. Det høres alvorlig ut. Hva skjedde egentlig? Han kollapset under en kamp, og det viste seg at han hadde et alvorlig helseproblem. Wow, det må ha vært en sjokkerende opplevelse for alle involverte. Det var det virkelig. Det fikk ham til å revurdere prioriteringene sine etter å ha blitt frisk. Jeg kan tenke meg. Helse er så viktig, spesielt for idrettsutøvere. Nøyaktig. Han innså at det ikke alltid er verdt å presse grenser. Det er en verdifull lærdom. Kom han tilbake til tennis etter det? Det gjorde han, men med et nytt perspektiv på å balansere konkurranse og helse. Leksjon 34. Offentlig oppfatning. Hadde det blitt gjort offentlig av en kvinne, ville hun blitt stemplet som navretilove. Det er interessant. Den fremhever dobbeltmoralen i idrett og samfunn. Absolutt. Det er frustrerende hvordan kvinner ofte blir dømt hardere. Ja. Det er avgjørende å anerkjenne prestasjonene til alle idrettsutøvere, uavhengig av kjønn. Nøyaktig.
Fokuset bør være på talent og dedikasjon, ikke kjønn. Jeg er enig. Oppsto denne diskusjonen fra en spesifikk hendelse? Ja, det handlet om en nylig hendelse som involverte en kvinnelig idrettsutøver. Det gir mening. Det er viktig å ta opp disse problemene åpent. Sikkert. Samtaler som dette kan utløse endringer i offentlig oppfatning. Leksjon 35. Viktige nettverk. Jeg anbefaler på det sterkeste å bygge nettverk og holde seg oppdatert med bransjetrender. Det er et godt råd. Nettverk kan virkelig åpne dører for muligheter. Nøyaktig. Å møte nye mennesker kan føre til samarbeid og partnerskap. Ja. Jeg har funnet ut at å delta på bransjearrangementer er en fin måte å koble seg på. Absolutt. I tillegg får du lære av andres erfaringer. Høyre. Det er viktig å dele kunnskap og innsikt. Hvilke arrangementer pleier du å delta på? Jeg prøver å gå på workshops og konferanser knyttet til faget mitt. Det er smart. Jeg ser etter noen kommende arrangementer å bli med på også. La oss holde utkikk sammen. Det er alltid bedre med en kompis.